Det var dramatisk. Du sier ikke det, da. Det ikke bare jeg som fikk prestasjonsangst nå, eller? Uansett, det var her vi skulle møte Kay, ikke sant? Jo, men du vet hvordan han er. Ligger sannsynligvis med en del som snorker. Hei, listen! Akkurat, ja. Et øyeblikk. Hei, du! Hvis du ikke får den hanen din i gir nå, så sørger jeg for at de skaper seg en ny maskott, og at du blir forvist til et eller annet gudsforlatt tempel. Jeg har kontakter. Tre, to, en. Vent da, vent da, vent da! Ta-da! Du er håpløs, vet du det? Unnskyld. Når er det du skal lære, egentlig? Jeg sa unnskyld. Jeg skjønner ikke hva dere trenger meg til uansett. Dere klarer dette helt fint. Hvilket år er vi egentlig? 2013! Endelig! Sist havnet jeg 2014. Kleint. Hvor ble det, Kay? Og hvem er du egentlig? Hvem? Jeg? La meg forklare. Ingenting. Sorry. Vær hilset. Jeg er doktoren. Kom igjen, da. Det der fungerer så mye bedre på engelsk. Men uansett. Hvem er denne Kay dere snakker om? Liten panda. Omtrent så høyt. Ble bare borte i lyset rett før du kom. Vent, Kay? Som i Dansekons maskott Kay? Akkurat. Nei. Du tuller nå. Er det virkelig så viktig, da? Det er ikke som at han gjør noe særlig mye på konnet. Nei, nei, dere forstår ikke. Den panna må være her for å lage Banzai Spirit! Vi er nødt til å finne den pannaen! Aha, et quest! Hva må vi gjøre? Vi løper! Let's go! Time goes by so slowly. Seriøst. Gudekompleks. Yeah!
been a really, really messed up week. 7 days of torture, 7 days of bitter, and my girlfriend went and cheated on me. She's a California dime, but it's time for me to quit her. La, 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 whatever. La, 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 it doesn't matter. La, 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 oh well. La, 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 we're going out. Vi gjør det i Republic City. If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Put on a red dress. Different types will wear a day coat, pants with stripes and cutaway coat, perfect fit. Stemmer! Vi må finne den pandaen! Once again the world might fall prey to an ancient evil. Once again we're hurled into darkness and great upheaval. Those who can enlist, let's unite and we'll fight together. We must save the crystal. Or orbs, or the moon, whatever. Yes! Dette noe jeg kan være med på! Endelig litt action! Redde panda i nød! All right! Okay! Woo! Ha! Forventer dere virkelig at jeg skal bruke min tid på noe så patetisk som et bortkommen kjæledyr? Kom igjen da! Hva har du å vinne på at hele verden skal gå under? Lite igjen å være konge over. Greit! Men om du sier så mye som et ord om dette til Thor, så lover jeg deg at du skulle ønske at din verden gikk under, for jeg er ferdig med deg!